han ikke... Jo, en eneste bevegelse, og du er død. Så, nå kryper den opp mot halsen din. Det er en gift edderkopp, en tarantell. Et eneste bitt betyr døden. Mesterdetektiven Knut Grimm. Forbrytelse lønner seg aldri. En radioføljetong i 8 deler, bygget på den berømte Oslo-detektiv Knut Gribbs memoarer. Fullmektig Knut Gribb og Harald Brede er på sporet etter den beryktede eventyrersken Olga Barkova, kalt Den grønne redsel, som har kidnappet ingeniør Wendels datter. Fjerde episode, Olga Barkovas hevn. Så, min kjære Raud. Harris, Harris, bitte. Harris. Slapp nå av litt. Herr Wendel er her om et øyeblikk, og så vil transaksjonen der overstått. Enkelt og problemfri. Men, hva med denne Knut Gribb? Noe sier meg at han er opptatt med ganske andre ting i øyeblikket. Ikke rør deg, Brede. Ditt liv avhenger av det. Jeg tar frem Browningen min. Sitt rolig. Jeg har den på kolen, Brede. Jeg risikerer å treffe deg. Jeg tør ikke flytte meg herfra. Den kan bli skremt av bite. Ah, pokker. Jeg krabber nedover igjen. Stanser like nedenfor armhulen din. Der går den oppover igjen. Jeg håper å få den helt opp av skulderen din. Å, fy pokker, den beveger seg rast. Nå er noe på den andre siden. Ah, der er den på vei oppover. Opp på skulderen. Men jeg kan ikke fyre hodet ditt der i veien. Jeg må vente til den kommer opp på den andre siden. Der ser jeg benene stikke frem, bak nakken din. Der kommer den. Der kommer den. Der! Brede! Brede! Er du all right? Ja, fin grep. Alt i orden. Det ble bare litt for mye. Hvor er den? Resten av den ligger på gulvet her. Skuddet traff midt i. Det var litt av et skudd. Nei, jeg trenger ikke hjelp, grep. Jeg er i orden ennå. Jeg trodde jeg skulle få forslag. Jeg tok noen første brødskiva fra lunsjboksen din, og den jævelen hoppet opp på brystet mitt. Ja, det var nok neppe min husholderske som hadde smurt den matten. Men en ting er i hvert fall sikkert. Hva da? Jeg kommer aldri til å spise leverpostei i hele mitt liv. Grip. Hallo, jævel. Nå? Hotel Continental? Utmerket. Vi kommer en gang. Noe nytt? Ja, jævelen har skygget Wendel til Hotel Continental. Jeg skal vette på at det er der han møter Olga Barkova. Kom igjen, brødre. Ja. Verzeihung, mein Herr. Sitter jemand da? Nei da, vær så god. Jeg mener, bitte. Ja, ein schönes Land, Norwegen, aber nicht im Herbst sehr angenehm. Nein, ich meine, ja. Suchen Sie jemand? Was? Ja, nein. Oh, Joda, die søker meg. Hva? Lass mir für en hyggelig liten samtale. Ja, vel. De skal gå ut i Stortingsgaten. På den andre siden ved Nasjonalteatret står en stor innelukket sort europeer. De skal stige inn i den ved siden av sjåføren og vente. Jeg vil komme like efter dem. Ja, hvor skal vi? Ikke spør. Bare gjør som jeg sier. Han er ut igjen, Brede. Hanne? Jo.
alene. Se, Grib. Han går bort til bilen der. Og setter seg inn. Vi skal nok ut på en liten kjøretur. Ja, hvorfor pakke kjører ikke? Kanskje de venter på noen? Genialt, Brede. Selvsagt gjør det. Og der kommer hun. Sand du mine år. Det tjukke kvinnfolket der. Ser ut som en sånn tysk høke, madame. Ja, synet bedrar, Brede. Se, nå setter hun seg ned i bilen. Og der kjører de. Ja vel, de skal få følge. Hvor fører dere meg hen? Er det nødvendig med dette bindet for øynene? Til det siste svaret ja. Jeg beklager at vi må så langt av gårde, men visse omstendigheter har tvunget meg til å endre mine planer en smule. Ta det bare med ro. Vi er fremme om en liten stund. Langt opp i Maridalen, hva pokker har de tenkt seg? Jeg skal vedde på at Barkova har et eller annet tilholdssted i skogen her oppe. Se der, ja. Nå svinger de inn på sidevei. All right. La oss henge på og se hva som skjer. Hvorfor stopper du? Jeg tror vi snart ved målet, og jeg ønsker ikke å dumpe like opp av dem. Resten tar jeg til fots. Ja, du mener vi? Nei, Brede. Vi holder sikkert skarp utkikk, og det er lettere for en enkeltmann å komme seg usett frem. Du blir her, og i tilfelle noe skjer, kaller du opp forsterkninger over radio. Ja, ja vel da. Jeg tar det med ro, Brede. Du skal nok få din del av moroa. Ønsk meg lykke til. Så, herr Wendel. Nå kan vi fjerne bindet. Slik igjen. Hvor er Gerd? Har de vært slemme mot deg? Oi, så verst. De har bare holdt meg innestengt. Og i dag ble jeg fraktet hit. Å, pappa, så godt du kom. De skal få svi for hva de har gjort, Olga Barkova. Å, som de skremmer meg. Nå, der har de deres datter. Vær glad nå for at de får henne helskinnet igjen. Og bytte varene. Nei, i denne vesken. Utmerket. Alt later til å være i den skjønneste orden. Da er det på tide å avslutte handelen. Se på meg. Hva mener de? Nei, pappa! Ikke gjør det! Se på meg. Sonja. Sonja. Deres øyne. Herregud, de brenner. Dansende grønne flammer. Nei, nei da. Hva er det de gjør? Dere vil sove, sove. Sove og glemme. Når dere våkner, vil dere huske intet. Intet. Så, der er ditt rede, Olga Barkova. En kjekk liten hytte. Ingen utenfor, så vidt jeg kan se. Det er kanskje mulig å komme nærmere. Best å løsne sikringen på branningen. Sånn, ja. Og så fremover. Stå stille, jævla snushane. Så. Kniven. Olga Barkova tar ingen sjanser, skjønner jeg. Riktig. De sånne vesle sniken jerven som du hadde plassert utenfor oss vendu, de visste at dere følte etter oss. Aha. Det gjorde litt av hvert år for meg. Dette er ikke det egentlige hovedkvarteret deres. Nei, stemmer, spanser. Jeg ser du skjønner det, og det er henne. Ja. Ganske smart, ja. Ganske smart, ja. Og nå da, kniven. Hva vil du gjøre nå? Jeg har en pistol her i hånden. Kniven din monner lite mot den. Jeg trenger ikke kniven. For det står en annen enn bak deg. Vel møtt igjen, Knut Gribb. Vel møtt, Olga Barkova.
Hyggelig at vi skulle møtes til slutt. Ja, slutt. Slutten for dem, kjære Knut. Det har de sagt før, kjære Olga, og jeg lever ennå. Selv ikke deres lille åttefotede venn kom noen vei. Er dere forelsket? Det var kanskje en slektning av dem. Edje kan virkelig kunsten å komplimentere en dame. Men ellers må jeg si de har skuffet meg denne gangen, kjære Knut. Jeg var selvsagt forberedt på at min lille tarantell ikke ville klare å rive dem ut i dødsdansen. De har rett og slett gått i en felle. Ja, takk. Jeg merket at de hadde mottagelseskomiteen klar. Og der er Wendel og hans datter, sier jeg. De har brukt heksekunstene deres på dem. De sover ganske enkelt. Riktig nok med åpne øyne. De vil bare lide av et lite hukommelsestap når de våkner. Det er alt. Jeg skjønner i hvert fall nå hva deres spill har gått ut på. Det vil si, jeg ante det hele tiden. Det eneste jeg enda er usikker på er hva de ønsket å oppnå med det. Ettersom det ikke er noen sjanse for at de får meddelt det til andre, kan jeg godt fortelle dem det. Ingeniør Wendel her arbeider i all hemmelighet for Blåfoss ammunisjonsfabrikk. Han har der utviklet et nytt sprengstoff av hittil ukjent styrke. Det ante meg noe sånt. Men hva nytte har de av det? De vet like godt som jeg at stormaktene kappruster, og det neste verdenskrig er bare et tidsspørsmål. Et slikt sprengstoff som dette vil selvsagt interessere umåtelig. La oss si det slik at et av disse landene regner en kjemiske formel for sprengstoffet som så verdifull at man er villig til å betale meg en sum av 1 million norske kroner for å skaffe den. Det er et tilbud man neppe kan si nei til, eller hva? Det er ikke bare en forbryter, Olga Barkova, men en forreder også. Nå da, forreder? Glem ikke at jeg ikke har noe land. Det har jeg ikke hatt på 20 år. Og de kan neppe forvente at jeg skal se med særlig blide øyne på de nåværende makthavere. Men jeg skal innrømme at millionen er viktigere for meg enn hevnen. Ja vel. En slags ærlighet er også de i besittelse av. De er hår mot meg, kjære Knut. Vi burde kunne komme til forståelse i stedet for å stå her og trette som bortskjemte barn. Se på meg. Jeg har alltid beklaget at jeg har måttet prøve å rydde dem av veien. De er klok, dristig og handlekraftig. Vi har mye til felles. Se på meg. De vet, skjønne Olga, at deres øyne ingen makt har over meg. Ja, jeg vet det. Så synd. De er en stabok, Knut Gribb. Vel, da har vi ikke mer å snakke om. Brede er der nede. Han kan ingenting gjøre. Jeg håper han ikke... De ser så tankefulle ut, kjære Knut. Er de lei for at vi snart skal skilles? Ta det med ro. Jeg har planlagt en glansfull sorti for dem. Utvilsomt. Sjef, der står bilen til sponsoren, og den mannen der også. Brede, selvsagt. Deres tykke venn kunne jo ikke være langt unna, Knut. Gi meg maskingeværkniven. Ja. Så, jeg skal bare rulle ned vinduet. Gi så gassen jeg sier fra. Brede! Søk dekning! Kjør på! Så, det var det. Bilen sto litt i veien, men deres venn Brede er... var en god blink. Vi vil få svi for dette, Olga Barkova. Så pussy. Det har noen sagt til meg en gang før i dag. All right, kniven. Sett kursen mot neste mål. Nå er det Knut Gribbs tur. Nå, sitter Knut ordentlig? Jep, sjef. Han har ikke sjans til å komme seg løs nå. Utmerket. Ja, kjære Knut. Som de sikkert skjønner, er det jernbanesporet for Bergenstoget de er bundet fast til. Og hurtigtoget vil passere om 5 minutter, hvis jeg ikke tar feil. De får altså en liten stund å tenke igjennom deres liv på. De ble så dus, kjære Knut. Er det ingenting de har lyst til å si? Bare at de kan dra til helvete, Olga Barkova. Efter dem i hvert fall.
Tog er tidligere ute enn jeg trodde. Da sier jeg farvel til dem, Knut Grip. For siste gang. Stans kniven din. Ja, hva er det nå, sjef? Hør. Så. Det var slutten for Knut Grib.